pakkes ut for restaurering. Figurene fra dette alterskapet som kommer fra Ørsta kirke. På utsiden av døren i skapet får Maria budskapet om at hun skal bære fram Jesus fra en engel. Engelen og Maria malt i en stil som var typisk for Nord-Nederland. Malingen renses for limrester ved Norsk institutt for kulturminneforskning. Altså, tidens tann, bokstavlig talt, har tæret på overflaten. Når det er sagt, så er de helt utrolig velbevart. Dette er tidlig 1500. De er ikke overmalt. De er nesten ikke retusjert. Så det at vi sutrer litt over noen skader her og der, det er egentlig bagateller i forhold til hvor godt bevart de er. Kristus på korset, omgitt av fire engler, til høyre apostelen Johannes, og til venstre Maria, som har gjort et spesielt inntrykk på Tone Olstad. Maria er kanskje ikke veldig elegant, men veldig, liksom veldig troverdig. Ikke veldig vakker heller, men ser veldig snill ut. Så det er noe med hvordan de har laget disse skulpturene i disse skapene. De er litt plumpe, hvis man kan si det. Bred i ansiktene, høye kinnben, litt flattrykte, og litt dobbelthake, og hodet litt feil plassert. Men de ser liksom, ja, de virker troverdige, eller hun virker troverdig, og derfor så blir det en skulptur som er viktig for meg.